Helt ærlig, jeg helt uskyldig. Jeg har ikke gjort noe som helst. Sånn helt legit, helt seriøst. Jeg seriøst uskyldig, jeg har ikke gjort noe som helst i det begynner her. Altså, jeg har ikke gjort noe ulovlig heller. Uansett alle sammen, hjertelig velkommen til Trouble in Mineville. Mitt navn er Fredrik, og i dag så spiller vi Trouble in Mineville. Så yes, det her er en game mode inne på Hive som ikke er så fryktelig populær, men som jeg har lyst til å gjøre ganske populær, for det er en superartig game mode. Greia er det at du har tre roller. Du har en traitor, du har en da en innocent, og du har en da en detektiv. De som er da innocent, de er da uskyldige. Det er jeg også, selv om det står at det er traitor her. Ja, jeg spiller som traitor. Jeg skal da ta ut og drepe alle innocents, de som er skyldige, og alle detektivene. Og jeg skal da prøve å unngå å bli drept. Du har også noe som heter en traitor tester, som vil si at det da er en tester. For dem da som da er traitors. Så hvis du da er liksom, hvis du er traitor og går inn her, så har du drittig på leggen, for å si det sånn. Ok, så det som er greia er at vi må lure andre vekk. Vi må lure dem vekk fra byen, så vi kan ta dem ut. Enkelt, jeg skal se han der kisen her. Kanskje vi skal ta han der. Vi lurer oss bak igjen. Der da, vi kan ta han. Ja, vi kan lure oss bak igjen. Ta ven. Der ja, ok, vi lurte den, og så tok vi den. Og så når de ikke ser meg, så er jeg veldig, veldig happy. Oi, der ser det ut som noen andre folk også. Skal vi se om vi får ut dem da. Spring etter den. Dette er bare traitors her, vet du. Dette er bare traitors. Og det er også han der. Ingen av oss som er traitor ønsker å være nærme traitor-testeren. Ikke snakk om heller. Vi skal ikke være nærheten av testeren heller, for vi skal ikke bli oppdaget. Ikke snakk om heller. Så det som er greit, vi har også når vi er traitor, så har vi en shop som heter da en traitor-shop. Så vi da kan ta og teste forskjellige ting. Så jeg trenger en siste siste poeng for å da få tak i den her traitor test eller poenget. Og det tror jeg skal få fra han her som er på å tulle denne. Skal vi se, han der følger ikke etter meg. Au. Ouch. Nei. Jo. Det måtte meg. Ok, nå må jeg springe. Jeg må selv springe. Han kommer etter meg også. Åh, fy flate. Nå er jeg redd. Jeg er så redd. Ja, han er etter meg. Supert. Hvis jeg kan skyte ut den her nå. Nei! Det ene sekundet der, det ene nervepinne sekundet der av, hva skal jeg si, av stillhet er det der. Jeg mangler ett poeng til å få en ting, en greie, som da gjør at jeg som traitor, eller en forræder som heter på norsk, blir da viska ut som en vanlig innocent person. Så velkommen alle sammen til en ny runde med Trouble in Mineville. Nå skal jeg ta og følge etter han her, for at han her skal jeg ta, siden jeg er traitor også i runden her. Eller da er han forræder i runden her også, forhåpentligvis har han ikke det. Det er han ikke, så da vil jeg si at jeg kan ta han her ut. Jeg kan ta han ut, vet du, for han her er uskyldig, men jeg kan ta han, og han der så forhåpentligvis ikke det, han borte der, han så ikke at han tok det ut, det håper jeg ikke han gjorde. For nå skal jeg ta han der, og han der skal ikke få lov til å leve lang. Skal vi se om han tar ut, beklager kompis, beklager. Hvorfor er det du treffer han? Sånn seriøst, det var sekundene før han drapp meg, for jeg klarte sånn helt seriøst legit ikke å treffe han heller. Det var stengt tydeligvis, ok. Men i alle lager, hva for noen rare greier det der egentlig? Der har vi to, og da kan jeg ta og kjøpe meg en testet spoofer. Og det er da at hvis jeg går inn i traitor-testeren, så kjenner de ikke til å merke at jeg er da traitoren, ok? Så da går jeg bort her, ikke sant? Da går jeg bort hit, og så må jeg bare lukke meg litt annet tilfellige folk her nå, bla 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 bla. Hvor mange folk er det egentlig igjen da? Som er, ok, vi er tre traitors igjen. Skal vi se hvor er det her traitorsene er, vi bare bruker noe. Spoofer activated, herlig. Ok, så da må jeg nå vente på å få folkene her. De som er inne her, de er ivrige, altså de er skikkelig ivrige på å da få vite hvem av oss som er da traitor, en traitor da. Men jeg har nå brukt denne spooferen, så det er som ikke til å da finne ut hvem da som er. Det er mye så gire av å finne ut her, ok. Men det er for lite folk altså, vi må ha flere folk her. Vi må ha liksom flere folk. For liksom,
Shit, ok, alle sammen, følg med nå, følg med nå. Jeg er ikke redd, følg med nå, følg med nå, følg med nå. Og der, sånn, ok, jeg var ikke redd, skjønns. Herregud, så mange det der. Det der var seriøst skumle greier, ass. Det der var seriøst skumle greier. Å, fy flate. Å, fy flate. I recently just tested. Ikke ta den da. Herregud, jeg har nå to trade points. Herlig. Ok. Traitor. Ok, hva var jeg skrevet igjen? Shop, hva var jeg skrevet igjen? Shop, sånn, sånn. Ta det superferden. Ok, så nå skriver jeg, han skriver at han skal teste igjen, og så skriver jeg, ok, hvor er du den? Jeg skal teste nå. Der, sånn. Der, teste jeg. Again? Nei! Jeg vil ikke igjen! Jeg er den siste mann! Jeg er legit den siste mann! Nei, to sekunder! De har ikke en sjans mot meg! Jeg springer! Nordavind, ut! Nordavind, kjem, eller blåser vekk som en fei! Offrådet, hjelp meg! Du traitor nå! Hjelp meg! Alle sammen er... Hallo! Hvorfor tar jeg traitors? Jeg skal ikke ta traitors engang! Hjelp! Hjelp! Fuck it, det er å slå spillene en gang. Nei! Jeg får ikke til å slå spillene en gang. Ok, alle sammen, da er vi tilbake nok en gang, og rundt her så vil jeg i alle fall klare å vinne. Skal vi se nå, kan vi ta ut den her rundt at det blir noe bråk? Det kan vi ikke, er noen ferie egentlig skjer her i horisonten. Og det er det ikke alle sammen som gjør traitor-testeren med en eneste gang, og det... Der har vi noen som ikke gjør det, vet du. Der har vi en traitor, og der har vi detektiv. Vi kan ta ut detektiven da, den kan vi ta og gjøre. Han er litt mer sånn vekk fra... Hva skal jeg si? Han er litt sånn vekk fra liksom folkemengden, så da kan vi ta han ut. Ok, så da er i alle fall en traitor ned. Han er i alle fall ned, og vi har allerede to traitor points, fordi vi tok en. Skjøtt, alle sammen forrædder han, vet du. Alle sammen gjør det. Å, fy flate. Skal vi se, overlevde han? Han overlevde ikke, ok. Så da... Men du var jo også traitor! En annen traitor kan jo ikke drepe meg! Da vinner vi ikke! Alright, velkommen til den siste runden av Trouble in Mineville. Nå skal jeg se på hva som skjer. Akkurat nå så står jeg i alle fall framfor en ender chest, som kan da gi meg et iron sverd eller ikke, og det gjør han ikke. Så da får jeg ikke iron sverd, så å si. Dette er et veldig god pakkmakt, veldig lite map. Veldig spennende for å si det sånn også. Du skal ikke langt unna for å liksom bli drept. I alle fall, rollen min er nå en innocent. Jeg er da en uskyldig, jeg har ikke gjort noe, så jeg kan da gå inn i traitor chesten og gjøre hva jeg vil. Ditten og datten og bla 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 bla. Skal vi se i alle dager, hvorfor har han fireball sånn her da? Ok, ja, hva greia? Skal jeg ta den igjen, eller? Ja, greit, jeg kan gjøre det igjen. Jeg kan ta og gjøre det igjen. Nei, ikke, slutt å ta meg, slutt å gjøre det. Jeg er uskyldig, folk, kompis. Jeg er uskyldig. Så nå må du slutte her, nå må du gi deg. Jeg skal i hvert fall ta og finne den som da er traitors. Skal vi se om noen ønsker å forrette meg eller ikke. Det er jeg veldig spennende på å se, for de som bruker å være langt unna, de er traitors. Sånn som jeg, for eksempel. Sånn som her. Ok. Ok, jeg tror han er traitor. Eller ikke. Herregud, jeg er så dårlig. Jeg er så fryktelig dårlig at det er utrolig. Men i alle fall, hvis du likte videoen her, så har det vært kjempekult, og det har gjort meg ekstremt bra. Hvis du har klikket på den tommelknoppen, ta gjerne og kommenter hvor ekstremt dårlig jeg er. Så får du ta og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før. Og så gjerne følg meg på Facebook, Instagram og Snapchat. Du finner da brukernavn og linker i beskrivelsen under her, som er litt mer enklere for deg. Så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi, folkens, som alltid med en ny dag i
med en ny video, ikke dag, med en, ja, men du får jo også en dag da, men det kommer også en ny video fra meg i morgen. Så yes da, da snakkes vi, ok? Ha det bra.